Party girls, don't get hurt, can't feel anything. When will I learn? I push it down, I push it down. I'm the one for a good time, call from blowing up, ringing my doorbell. Anything? I feel the love, I feel the love. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. Throw 'em back till I lose count. One look down, one open my eyes. Keep my glass full until morning light. 'Cause I'm just holding on for tonight. Hey. Veldig, veldig bra. Hva heter du? Jeg heter Sebastian Hekneby. Veldig, veldig spennende vokalområde som du har. Tusen hjertelig. Det er et mellomskikt mellom mann-kvinne-området. Jeg er litt kjent med deg selv. Jeg er veldig glad for at du snudde deg. Det satte jeg veldig pris på. Akkurat det skjønner jeg i ditt tilfelle. Men vi kan gjøre litt spennende ting fra. Det er åpenbart en bromance på gang allerede. Ja, det der er ikke bromance, er du gæren? Er det bare jeg som ser at han ser ut som en ung Morten Harket? Snakker du om meg nå? Hei! Jeg ble så overrasket når jeg snødde meg. Jeg så på Josef, og det var ikke det jeg forventet i det hele tatt. Jeg er veldig glad for at Morten snødde seg. Det er virkelig.